Hallo, da jeg klar til å sykle fra Bønes til Botten camping i Sogn, i Brekke i Sogn. Her har vi sykkel klar. Her har vi regntøy og matpakke, sporstrek, vann, og så her er en sånn GPS. Og så har vi, hvis det skulle være noe fint å filme, jeg kommer til å filme uansett, så skal jeg filme der, og ja. Og hvis det var noen som lurte, ja, selvfølgelig, jeg har hjem. Hansker, det er ganske kaldt, jeg tror det er sånn 3 grader nå. Så, fantastisk fint vær. Og så regner jeg med å sykle sånn cirka 10 timer. Ja, sikkert litt mindre da, men kom an på. Jeg er ikke sånn kjempegod form, så vi får se. Det blir spennende å se om jeg helt klarer det.